Ja, men da har jeg gleden av å ønske velkommen til kveldens første gjest, som er Douglas Hamp. So, heartily welcome here, Douglas Thank Hamp. You. Ja, og det er en ære for oss da å ha besøk av han, for han sitter, som jeg sa innledningsvis, på spesiell kunnskap om ja, det som har med skapelsen å gjøre, hvordan verden ble til, og også har han undervist og skrevet også bøker om det som har med endetiden å gjøre. So I say that you have studied especially about the creation, yes. how the world was created, and also these things that has to do with end time and the second coming of Christ. Yeah, so tell us a bit about your background and your education. Yes, I went to the Hebrew University of Jerusalem from 1997 to 2000. I got a master's degree there in the Hebrew Bible and its world. Ja, så han forteller det at han da studerte hebraisk da ved universitetet i Jerusalem fra 97. And I love to just take a look at the Bible and interpret it very literally. Og ønsker da virkelig å se nærmere på Bibelen og tolke den helt bokstavelig som den står. So I very much enjoy creation and taking a look at what God said and how it's very literal. It's six literal days. Ja, og jeg var opptatt av dette, at Gud, han talte altså om at verden ble skapt på seks dager, og at det er snakk om, ja, bokstavlig talt seks. And I enjoy the end of things as well. Og jeg er også opptatt av det som har med endetiden å gjøre. And there's some good topics in between as well. Og så er det også en hel del interessante temaer imellom dette. Ja, så hva er det du gjør på i dag? What are you occupied with today? Well, I've recently finished a book called The Millennium Chronicles. Ja, jeg har nylig avsluttet en bok som jeg da kaller for The Millennium Chronicles, som altså har med krønike om tusenårsrike, som jeg, ja, her ser vi den boka. Ja. And we have a team, we're going to make it into a TV series. Og det er sånn også da vi jobber i et team, at vi skal da også få gjort denne boka til sånn at vi kan ha en hel TV-serie om den. So you can look for that in a couple of years. Så dere kan se fram til det, at det vil komme, det vil kanskje ta noen år. Ja, so you are doing a lot of teaching about these themes around the world. Yes, yes. You are traveling a lot. Traveling quite a bit, yes. Ja, så du underviser mye om dette rundt forbi, ja, og jeg reiser også da. Men du... du holder altså til i USA. You live in the States. I live in California, sunny California. Ja, so, jeg holder til i solrike California. Yeah, Norway is beautiful, but we have more sunshine in California. Norge er vakkert, men vi har mer sol der i California. Og det tror vi på. Det har vi fått med oss. Ja, Douglas, how did you come to faith in Jesus Christ? I have to thank my parents for that. They, ja, jeg må takke mine foreldre for det. They love the Lord, and so they brought me up as a believer. De elsker Herren, og de oppdro meg som en troende. And I've really learned to love the Bible. That's what's been so exciting. Og jeg lærte meg da til å virkelig å elske Bibelen. And I have to say that lately the Lord has been impressing upon me more and more to take it literally. And everything that it says. Og den senere tiden så har Herren bare lagt det mer og mer på meg virkelig å ta Guds ord akkurat som det står skrevet. So I started with my first book on what language did Jesus speak. And så jeg begynte med min første bok, så dette med hvilket språk er det Jesus taler. Så vi har med noen av bøkene hans her. Ja, og hva er svaret på det? What is the answer to what language Jesus was speaking? Well, I can tell you, it definitely wasn't English. Ja, det var i alle fall ikke engelsk. Yeah, generally it's between Hebrew and Aramaic. Og diskusjonen er om det da var hebraisk eller arameisk.
Most people would say Aramaic. Ja, de fleste vil si at det var arameisk, og det var det som jeg lærte i studietiden derpå, så what I was taught. Latin? Oh, okay. Yeah. Okay. Well, I don't think Latin was even one of the options, to be honest. No. I learned that about Aramaic. Oh, Aramaic. Okay. I'm sorry. Yes. Yeah. Yes. And though he probably spoke that as a second language, but his mother tongue was Hebrew. Så ja, kanskje talte han arameisk som sitt andre språk, men morsmålet, det var hebraisk. Right, so the answer is Hebrew. I mean, yeah. He was speaking Hebrew. Så svaret er hebraisk. Så hvor viktig har det vært for deg å ha lært språket og kunne språket, altså hebraisk og gresk? How important has it been to you to know the language Hebrew and Greek? It's been very good. Yeah, it's really helped me to dig in deeper. Ja, det har hjulpet meg til virkelig å grave virkelig dypere i dette materialet. I want people to know you don't have to know the languages to read the Bible. Just read the Bible. Det er ikke sånn at du må liksom da kunne grunnspråket for å lese Bibelen. Yeah, I just encourage people to read the Bible. Ja, så jeg vil bare oppmuntre mennesker til å virkelig å lese Bibelen. But you might think of Hebrew and Greek, kind of like listening in surround sound stereo. It just sounds better. Ja, men det er sånn når du kan hebraisk og gresk, da blir det liksom at du, som når du da får lyden i stereo, og at da klinger det bedre. Yeah, so there's a lot of clues, and taking it literally, that's really what I wanted to share is. Og det som jeg virkelig ønsker å dele, det er det å ta Bibelen på alvor, akkurat sånn som den står. Yeah, that we need to take his word literally, and when we do, it's so exciting. There's so many great things that come out at us. Ja, og når vi da tar Bibelen helt bokstavlig, så er det så mange, mange ting som blir klarere for oss. Ja, når vi først snakker om bøker, when first we are talking about books, you have this, the language of Jesus, and so you have one here, Corrupting the Image, en annen bok her. Er det korruperte bildet om engler, om utenomjordiske vesener og om antikrist. Yeah, what is this book about? Well, I started writing about the Nephilim in Genesis chapter 6. Jeg begynte å skrive om disse giants. The giants, ja, yes. Disse kjempene som det står om i Første Mosebok, kapittel 6. And I discovered that the story really begins in Genesis 3:15. Og jeg så det at historien egentlig da begynner i Første Mosebok 3, kapittel 3, vers 15. So you have God comes and there's Satan and Adam and Eve. Så Gud kommer, Satan er der, og så har du Adam og Eva. And God says to Satan, he says, I will cause enmity between you and the woman, between your seed and her seed. Og Gud sier at jeg vil sette fiendskap mellom deg og kvinnens sæd. So her seed is talking about the Lord Jesus. It's the Christ. Og hennes sæd, det snakker om Jesus Kristus. So if her seed is the Christ, then God speaking to Satan saying, your seed is the opposite. Og da sier også Gud da at din sæd sier til slangen, djevelen da, at det er da det motsatte. It's the antichrist. Det er antikristus. And I looked at the word seed in scripture. Og jeg så på dette ordet og dette begrepet sæd i skriften. And I asked myself, well, what is a seed? Og jeg spurte meg selv, hva er en sæd egentlig? It's like one of those things you think it's simple until you try to define it. Ja, og du tenker kanskje at det er noe som er enkelt å definere. When you take a watermelon seed and you put it in the ground, what happens? Når du tar frøet fra en vannmelon og putter det i jorda, hva er det som skjer da? Well, I began going back and thinking, what is a seed? A seed has chromosomes inside of it. Og hva er en sæd? Hva er et frø? Jo, det har kromosomer i seg. And it has genes. Og det har gener. And of course it has DNA. Og det har også da DNA. And DNA is made up of a double helix. Og DNA, det er altså da to sånne doble tråder. And it has nucleic acids. What is that? Nucleic acids, it's the letters, the A, G, T, and C. Ja, så det er altså noe spesielt da med disse genene, og vi,
Vi har jo sett disse fremstilt, ikke sant, med to sånne tråder og med forskjellige bestanddeler. And what I discovered that there's something more that we can't see. Og så fant jeg ut også at det noe mer der som vi ikke ser. And it's that something that we can't see that makes it work. Og det noe som vi ikke ser, som vi ikke da helt forstår hvordan fungerer. It's the information inside there. Og det en informasjon som bare nedlagt der i det genet. Just like if we have a CD-ROM, it's plastic. Akkurat som vi har en CD-ROM som laget av plast. The piece of plastic is worth maybe a penny. Og akkurat da verdien av den plastikken, den verdt veldig lite. But it's the information on the CD that is priceless. Men det informasjonen som ligger på den CD-rommen som da verdifull. So when we talk about seed in scripture, når vi snakker om sæd eller frø i skriften, it's the information that really matters, not the hardware. Så det da den informasjonen som ligger der som det viktige. It's the software, not the hardware. Ja, så det softwaren som vi sier og ikke hardwaren som viktig. And so I traced this through scripture and I saw that just as the Holy Spirit gave seed to Mary. Og jeg fant ut at akkurat som ånden ga liv til Maria. So too Satan will give his seed to the person of his choosing. Så vil Satan da gi sin sæd til de som han velger ut. And that is how the Antichrist is going to come about. Og det sånn også Antikrist vil fremstå. That and what's so amazing is we have the technology for this to happen. Og det utrolige jo at vi har teknologi til å la dette skje. It's possible to open up someone's DNA. Det mulig å ta noens DNA. And to insert another piece of DNA. Og sette inn en annen type DNA, en annen bit. Yeah, it's called recombinant DNA. Ja, og det har et sånt spesielt fagterm da. And this is happening in high schools around the world. Og dette her skjer da ved høyskoler og universiteter rundt i verden. It's even possible to take your DNA, to put it into a computer, and then to email it to somebody. Og det også mulig å ta ditt DNA, få det inn på en datamaskin, og sende det på mail til noen. That's called synthetic biology. Og det kalles da for syntetisk biologi. Yeah. So I get okay. into all that in the book. And, yeah, så jeg kommer inn på alt dette her. Så da han opptatt her av å forklare og gi oss en dypere forståelse av alt det som har med mørkets rike å gjøre. So here you are discussing many sides with the kingdom of darkness. Well, yes, I start with God's kingdom and all that he wants to give us. Ja, jeg begynner med Guds rike og alt det som han vil gi oss. It's part of, because the Bible says that God will send a strong delusion to those that don't want to believe the truth. Så Bibelen fremstiller det som at det en stor forførelse som skjer for de som ikke vil følge Kristus og som ikke tar imot troen. And I believe the strong delusion is this belief in aliens, extraterrestrials. Og jeg tror at en av de store forførelsene, det dette som har med alt dette her som hvor det snakker om utenomjordiske vesener og aliens da, som vi bruker jo egentlig det ordet. There are many scientists, very respectable scientists around the world that believe that aliens started life on planet Earth. Og det faktisk da mange fremstående vitenskapsmenn i dag som tror det, at det var sånne utenomjordiske vesener som egentlig startet livet på jorda. And they believe that aliens will one day come back. Og disse sier det at disse utenomjordiske vesenene en gang i fremtiden vil komme tilbake. But as we understand the Bible, it won't be aliens that come, but it'll be the fallen angels that come disguised. As aliens. Ja, men det vi skjønner da, at det ikke disse utenomjordiske vesenene som kommer tilbake, men det egentlig da fallne engler. So what they're going to offer humanity is the opportunity to upgrade their body. Og de vil da tilby menneskene å på å si oppgradere sin kropp, sitt legeme.
And we see this in the movies all the time. Og dette her blir jo fremstilt i film da veldig ofte nå. We see it in the movie Captain America. Og det en film som heter Kaptein Amerika. Or Spider-Man. Eller Spider-Man. The X-Men. Og The X-Men, ja. Prometheus. Og Prometheus en av disse filmene. Yeah, all these where you have this opportunity to go from just being human to becoming something more, to evolving to something bigger. Og da har du altså muligheten fra å gå fra å være et på å si et ordinært menneske til å bli noe ekstra ordinært, at du får inn noe ekstra i livet. So I see that the Bible is teaching concerning the mark of the beast will be an upgrade. Og når det da snakk om da dette med det, hva som kjennetegner dyrets merke, så det snakk om en sånn oppgradering som vi snakker om her. And this is a counterfeit to what God wants to give us. Og dette her på si akkurat det en motsetning til det som Gud egentlig vil gi oss. God has promised us a new body. Gud, han har lovet oss et helt nytt legeme. We're going to have superpowers. Vi skal ha overnaturlig kraft. Our bodies are going to literally shine out light. Og våre kropper skal på si bokstavlig talt skinne av lys. We see a preview of that when Moses was on the mountain, Mount Sinai, and he came down and his face was shining. Ja, og vi ser på si en forløpere, forbilde på dette da i det som står om Moses, når han gikk opp på fjellet og møtte Gud, og hele hans ansikt skinte. Jesus says that the righteous will shine like the sun in the kingdom of their father. Og Jesus sier at de rettferdige, de skal skinne av lys da nå innenfor faderen. Jesus said our bodies will be equal to the angels. Og Jesus snakker om at våre legemer, at de vil ligne englene. So as a believer, we are promised the ultimate body. Så som troende, så har vi egentlig fått løfter om en ekstraordinær, overnaturlig kropp. But what if you don't believe in God? Men hva da hvis du ikke tror på Gud? You think this body is all you get. Og da tenker du at denne kroppen vi har nå, det er alt som vi vil ha. And some people don't want to die. Og noen mennesker, de vil ikke dø. So they're working diligently to change this body. It's called transhumanism. Så de arbeider da, altså for å, disse onde kreftene, for å forandre på kroppen vår, and it is called transhumanism. Ja, og dette blir kalt altså for transhumanisme. Yeah. And they believe that they can change the human body and change it so that it won't die. Og de tror at de enda kan endre den menneskelige kroppen sånn at den ikke faktisk vil dø. Maybe 5 or 6 months ago, there was a Time magazine cover that said, "Can Google solve death?" Og det var for 5-6 måneder siden, så var det på i Time magasinet, så var det spørsmål der. Can Google solve death? Kan Google løse på si dødens problem, eller løse det med døden? A man named Ray Kurzweil. Og det var en mann som heter Ray Kurzweil. Now works for Google. Og han arbeider for Google. He's the chief of engineering. Og han en sjefsingeniør. And he is also the foremost spokesperson for transhumanism. Og han en av de fremste talsmennene for denne transhumanismen. He believes that through science he can resurrect his father. Og han tror at gjennom vitenskapen så kan han få sin far til å gjenoppstå. So here you have a man that wants transhumanism to be true and now works for Google with lots of money. Og her altså en som arbeider for Google da, og arbeider for dette med transhumanisme, og som altså tjener masse penger på det. And just so people understand, I'm not against science. I like science. Og folk må forstå det at jeg ikke imot vitenskap. I use Google all the time. Jeg bruker selv Google hele veien. And I think living forever is a worthy goal. Og jeg tror at det å ha evig liv, det en bra målsetting. But I have a feeling that when humans try to
change themselves to live forever, it won't work. Men jeg tror at når mennesker prøver selv å få til det og skulle leve evig, så vil ikke det fungere. We need our creator to repair us, not Men, ourselves. Men vi trenger vår skaper for at han skal få reparere oss. And this is why it's so crucial that we are born again. Og det er derfor det er så helt avgjørende at vi er født på ny. We become a new creation. Og at vi da blir en helt ny skapelse. So what Jesus is freely offering us. Så det som Jesus da helt gratis tilbyr oss. Satan is working behind the scenes. Satan, han arbeider hele tiden bak kulissene. Through transhumanism. Gjennom da for eksempel dette med transhumanisme. And also this idea of aliens coming back. Og også denne, disse ideene da om at disse overjordiske vesenene, aliens, at de skal komme tilbake en gang. So he's going to offer humanity the opportunity to live forever without God. Så han vil tilby menneskene denne muligheten til å leve evig uten eller borte fra Gud. And when you understand where we are with technology and people's beliefs about aliens. Och när en skönar var vi befinner oss nu i förhåll till detta med vetenskapen och alla dessa tankar om utomjordiska väsener. You realize we have to be close to the Lord's return. Så skönar vi det att vi må hålla oss när till Herren och vi skönar det att vi också är ganska när att Jesus kommer igen. There's a Russian billionaire by the name of Dmitry Itzkov. Och det är en ryssar Dmitri Itzkov. And he has started something called 2045.com. Och han startar något som heter 2045.com. They believe that by 2045 we will be post-human, not transhuman but post-human. Och de snackar om att då i 2045 så vill vi vara inte trans humanister, men alltså då vill vi vara efter över humanismen eller vi har passerat den. That we will completely upgrade our earth, we will integrate ourselves into the computer, we'll upload ourselves into the computer. Och då vi hjälpa en computer då, datamaskin, så vill vi kunna uppgradera oss själv. There's a movie that just came out called Transcendence. Och det är en film då som kallt för Transcendence. Transcendence. And in the movie, the man who dies is uploaded into the computer. Och den som dör blir alltså då uppgraderat i en computer via en computer. This isn't only Hollywood. Och detta här är inte akkurat Hollywood. But this is what scientists with lots of money are working on. Men detta här är vad vetenskapsfolk med massa pengar vad de arbetar för. When Lucifer and his minions regain their freedom after Yeshua's thousand-year reign, they entice the Adamites to rebel. Ben and Christiana must decide whether to remain loyal to Yeshua and his kingdom or to believe in and follow Lucifer. Thus begins their race against time, seeking the truth about Lucifer and his former reign to save their protective shield and to find the key they need to gain immortality in the New Jerusalem. Find out their fate in the Millennium Chronicles, the latest by Doug Hemp at themillenniumchronicles.com. Ja, da sitter jeg her i Studio 1 sammen med Douglas Hemp, og han er altså da på å si, spesialist på det som har med skapelse og med endetiden å gjøre. Han har studert dette spesielt, så det er veldig interessant å snakke med han, og jeg tror det at for mange seere så er dette ganske nytt og oppsiktsvekkende. Og da så du altså en introduksjon da til denne boka, The Millennium Chronicles, som altså handler om tusen års rike. Og det er egentlig en roman som han har skrevet, og hvor det er to unge mennesker som det dreier seg om da, som opplever dette med, som lever i tusen års rike, og som da må ta stilling til hvem skal de følge. Skal de følge Lucifer, Satan, eller skal de følge Jesus? Så det er en veldig spennende bok. Den er ikke kommet på norsk enda, men du kan altså få tak i den da på dette nettstedet amazon.com.
for de som da leser engelsk. Eller så håper vi det at den også kan bli oversatt. So, well, we hope that this book also can be translated into Norwegian, Douglas. Yes, I would like that. That'd be great. Yeah. Så han sier at han håper at det kan skje. Ja, men mens vi sitter og snakker her, så håper jeg det at du ringer inn til callsenteret, ringer inn ditt bønnebegjær, og så trenger vi altså at du står med oss i på en måte det som har med økonomien å gjøre. Og da tenker jeg på dette ordet i Lukas evangeliet i kapittel 16 og vers 6, der det er snakk om dette med den urettferdige mammon, og på å si å bruke den på rett måte, sånn at vi kan ha venner som tar imot oss, på å si på den andre siden, som tar imot oss i himmelen. For vi vet at det er det viktigste vi kan gjøre, det er å få med oss mennesker på himmelveien. Og det bidrar du til ved at du er med og støtter TV-Visjon Norge med en gave, større eller mindre. Spør Herren hva han vil at du skal bidra med, men da er altså du med å gjøre at mennesker får del i frelsen, ved at de får Guds ord forkynt gjennom TV-kanalen her, og så vil altså være noen som da vil ta imot deg når på å si, din time kommer, når du skal hjem. Det er noe av det beste måten som en kan bruke sine penger på. Ja, men da håper jeg at vi får rapport om at det kommer inn bra med gaver nå denne kvelden. Ja, det er sånn at Douglas han har skrevet flere bøker, og ja, nå har vi snakket litt om på å si, hva som rører seg i verden i dag, alle på å si, forfalskninger som djevelen er ute med, og det som på å si, vitenskapen, den såkalte vitenskapen da, er med og bidrar med, og det er jo ganske skremmende perspektiver som han trekker opp her. Men er det interessant også med Douglas Hamp, at han også har skrevet om dette med skapelsen, og sitter med en bok her som heter The First Six Days, De første seks dagene. Og det står Confronting the God plus Evolution myt, og som da altså er en konfrontasjon med denne myten, hvor en altså knytter sammen på å si det som Gud har gjort og det som har skjedd gjennom evolusjonen. Ja, Douglas, you have one more book here. Du har en bok til her, og hva er du opptatt av her? And what is what you want to say through this book? Well, I really got tired of people saying that the Hebrew proves that the earth is millions or billions of years old. Ja, jeg ble lei av å høre det at det ble sagt at the Hebrew language somehow proves that the earth is really old. Ja, at det hebraiske språket på en måte da beviser det at verden er flere millioner år. They would say that in the Hebrew in Genesis 1 and 2 it proves that the earth is really old, but it's not. Og at de sier at ut fra første Mosebok kapittel 1 og 2 så bevises det at jorden da er så veldig gammel. When we go back to those chapters, we see that taking the Bible literally tells us that the earth is quite young. Men når vi virkelig tar Bibelen helt bokstavelig, så viser den oss at jorden egentlig er ganske ung. But I will agree with the old earthers on this question. I believe with the people that believe the earth is old. Ja, jeg er enig med de som sier at jorden er gammel. That God took a long time. He took 6 days to make the earth. At det tok lang tid, at det gikk 6 dager for Gud å skape jorden. I mean, for God, that's a long time to do anything. Og for Gud, så er det en lang tid å skape noe på. He could have snapped his fingers and been done. Han kunne bare ha knipsa i fingeren, og så sto det hele der. But he did it in 6 days. Wow. Men han gjorde det altså da på 6 dager.
But they were 6 literal days, not 6 long ages of millions and billions of years. They were 6 literal days. Men det var altså 6 bokstavlige dager, sier han. Ikke, not 6,000 years. No. Nei, ikke 6,000 år, som en del vil si. You know, God tells us very clearly in Exodus 20, verse 11. Og i andre Mosebok, Exodus 20, verse 11. Ja, kapittel 20, vers 11 i andre Mosebok. He says, you shall work 6 days and rest on the seventh. Du skal arbeide 6 dager og hvile på den syvende. For in 6 days the Lord God made the heavens and the earth and all therein. For på 6 dager så skapte Gud himmelen og jorden og alt som er i den. You know, that's really good news. Og det er gode nyheter. Because we don't have to work 6,000 years to get 1,000 years off. We don't have to work 6,000 years. Vi må ikke arbeide 6,000 år. And we don't have to work 6 billion years. Eller 6 milliarder år. We work 6 days and get a day off. Men vi har 6 dager og så en dag med fri. Because that's exactly what God did. For det var akkurat det som Gud gjorde. And he says it again in Exodus 31. Og han sier det også igjen da i Exodus 1. Exodus 31. Ja, i andre Mosebok i kapittel 31. So I think God's trying to tell us something. Så jeg tror at Gud her prøver å fortelle oss noe. But for people that don't believe that, there's still more evidence. Men for de som ikke tror på det, så er det enda mer beviser her. I went back and I looked at the Hebrew in Genesis chapters 1 and 2. Så jeg gikk tilbake og studerte spesielt det hebraiske språket her i første Mosebok 1 og 2, kapittel 1 og 2. And especially in verses Genesis 1:1 and 1:2. Og spesielt i første Mosebok kapittel 1 vers 1 og vers 2. It's really amazing. God was all by himself. At Gud, han var der helt alene. When I was a kid, I thought God was floating in space somewhere. Og når jeg var liten, så tenkte jeg at Gud, han svevde rundt i rommet et eller annet sted. And then he created the earth, et cetera. Og så skapte han jorden og alt det andre. But it wasn't that way at all. There wasn't even space. Men nei, men det var ikke sånn i det hele tatt. Det var ikke snakk om noe rom. There wasn't a big blackness. There wasn't that. Det var ikke et stort mørke. There was just God. Men det var bare Gud. He wasn't anywhere. He was. Han var ikke noe spesielt sted, han bare var til. And then he decided to make something outside himself. Og så bestemte Gud seg for å lage noe utenfor seg selv. So we could think of the universe like a water bottle. Så vi kan tenke på universet som water bottle. Like a water bottle. Ja, som en flaske med vann. And the earth like water. Og jorden som vannet. Because it says that God made the heavens and the earth. Og det står om at Gud, han skapte himmelen og jorden. And then it says, now the earth was without form and void. Og så står det at jorden, den var uten noen spesiell form eller skikkelse. Exactly, without any special form. Ja, uten noen spesiell form. It was kind of like cement in a cement mixer. Det var som med sement i en sånn blandemaskin. Yeah. If I came by and you're building a house and I see the cement in the cement mixer. Hvis jeg gikk forbi og jeg så sementen som svevde rundt der inne i den sementblandemaskinen. I say, where's the house? Så vil jeg spørre da, hvor er huset? You'd say it's in the cement mixer. Og du sier at det er inne i denne sementblanderen. I say, that's not a house. Nei, men jeg sier at det er ikke noe hus. You say, well, come back a little bit and it will be a house. Ja, men da vil jeg si, ja, bare kom tilbake litt senere og da vil det være et hus. So in Genesis 1 verse 2, og i første Mosebok 1 og vers 2, the earth is not this ball of dirt that we're on right now. Så jorden var ikke da på en måte det mørke stedet som vi er på nå, eller den formen vi har nå. It was water. Men det var vann der. It says a darkness was on the face of the deep and the Spirit of God was hovering over the face of the waters. Ja, og det står der da at mørket, at det, I look it up. Absolutely, good idea. Ja, så det er greit å få det helt riktig her. So, and this is in Genesis 1:2. Yeah.
Og i Første Mosebok kapittel 1 da, og vers 2, der stod det: «Jorden var øde og tom, det var mørke over det store dyp, og Guds ånd svevet over vannene.» So the earth was in a liquid state. Så jorden, den var egentlig i en flytende tilstand, væsketilstand. And then out of that, God created light. Og ut av det, så skapte Gud lyset. So there was a process, but it didn't take millions or billions of years. Så det var en prosess der, men det tok ikke da millioner eller milliarder av år. He did that part in 24 hours. Men han gjorde akkurat det i løpet av 24 timer. And the other thing is that when the word day always refers to a literal day in Scripture. Og så det også da at dette ordet dag i Skriften, det refererer bokstavlig talt akkurat til en dag. And what strengthens that is when you have a number in front of the word day. Og det som også styrker dette, det også når du har et tall foran dette ordet dag. When you have a number in front of the word day, it always refers to a literal 24-hour day, no exception. Og når det da står et tall foran dag sånn, så refereres det akkurat til en dag. Right. Now, the question of, well, for God, a day is 1,000 years. Og vel, for Gud så er en dag som 1,000 år, står det. But that's the point. For God, it says that it is like 1,000 years. Men sånn er det for Gud. Det står at det er det som 1,000 år. Yeah, it's not an equation. It's not an equal sign. It's a like. It's similar. Men det er noe som altså er likt med, på å si, 1,000 år. And it's from God's perspective, not man's perspective. Og da blir det hele sett ut ifra Guds ståsted og ikke fra menneskets ståsted. So that's what we have to understand, that God is not saying that it was 6,000 years that he created in, or så 6 Gud billion. Gud sier ikke at, altså at det var 6,000 år han skapte på, eller 6 millioner eller billioner år. But it was 6 literal days. Milliarder år, men det var 6 bokstavlige dager. And you know, this is incredibly important, what we do with this question. Og dette her er veldig, veldig viktig, akkurat hva vi svarer på dette spørsmålet. Because if we say that God used evolution, then we're saying that God used death, really. For hvis vi sier at Gud brukte evolusjonen, utviklingen, så sier vi egentlig at Gud brukte døden. And evolution becomes the foundation upon which the end times is based. Og da blir evolusjonen og utviklingen også det som vi baserer endetiden, vår tale om endetiden på. All this idea of aliens and DNA coming from somewhere, from aliens, etc. Og alle disse ideene da om utenjordiske vesener, ja. It only has context if evolution is true. Og det har bare en sammenheng da, hvis en snakker om, hvis at dette med evolusjonen virkelig er sant. So this is why I think it's very important for believers that we stand our ground and say, no, the Bible teaches 6 literal days. Og da er det viktig at vi sier at ja, men Gud skapte det på 6 bokstavlige dager. I know there are many Christians who love the Lord and have good intentions. Og det er mange kristne, de elsker Herren og de har de beste intensjonene. And yet they believe that God used evolution in some form. Men så tror de at Gud brukte evolusjonen i en eller annen form. And some people say, well, it doesn't really matter. Og mange mennesker sier da at ja, men er dette her så viktig? Well, I think God's words do matter. Ja, jeg tror at det som Guds ord her sier, det er viktig. It's not a question of can you be saved or not. Og det er ikke spørsmålet liksom om å bli frelst eller ei. But will you be deceived or not? Men heller da dette, vil du bli bedratt eller forført eller ei? And every time we start giving in just a little bit, compromise here and a compromise there. Og så snart vi liksom begynner å kompromisse her, then the next one becomes easier. Så vil det da neste steget bli lettere. So I think it's very, very important. Ja, så jeg tror at dette er noe som er veldig, veldig viktig. Ja, det er også sånn at Douglas Hamp, han er også da opptatt av dette med endetiden. You have also studied intensively what has to do with the end time, and also concerning the millennium. Yes. Det som vi altså, han har også studert spesielt det med endetiden og det med tusenårsrike.
Or yeah, what is the millennium? Perhaps not everyone is. The word millennium it's a Latin word and it means 1,000 years. Or millennium, det betyder alltså då latin 1,000 år. Jesus talks about it, the time when he comes and he establishes his kingdom. Så Jesus snakker om det når han kommer og oppretter sitt rike. And what we see is that Satan will be put into the abyss for 1,000 years. Og vi ser det at Satan, han blir da lagt abyss, that is... Into the pit, into hell. Ja, så Satan han vil bli kastet ned og bundet da i disse 1,000 årene. And then he'll be released after 1,000 years are over. Men etter at disse 1,000 årene over, så vil han bli sluppet løs. So that whole period is called the millennium when he is put away. Så hele denne tiden hvor Satan da bundet og satt til sides, det kalles altså for 1,000-års rike. And you have the reference there to... That's in Revelation chapter 20. Ja, det i Johannes åpenbaring kapittel 20. And what's so amazing about it, in verses 7 through 9, it says... After he's released, he'll go out and deceive the nations. So, og der står det da at from verse 7 to 9. Fra vers 7 til 9 i kapittel 20, der Johannes åpenbaring, så står det at han skal bli sluppet løs, hvor han da skal forføre og bedra mennesker. It says, when the 1,000 years are over, he'll go out and he'll gather the nations from the four corners of the earth. Og da når disse 1,000 årene omme, så vil han altså dra ut og samle mennesker fra de fire verdenshjørner. It says their number will be like the sand of the sea. Og tallet på disse menneskene, det vil være som havets sand. And then they will come up over the broad plain of the earth, over the plain of the earth. Og så vil de også komme da til jordens overflate. And they're going to surround the camp of the saints. Og de vil også omringe da området der hvor de hellige, de rettferdige And the beloved city, the city of God. Og Guds by da. But then fire will come down out of heaven from God and consume them. Men så vil altså komme ned en ild fra himmelen og fortære de. Is this in Revelation 20? Yes, it's in Revelation 20. Det står i altså Johannes åpenbaring kapittel 20, så du får lese nærmere det. It's really an amazing passage. Ja, og så det egentlig et forunderlig skriftsted dette. You see, we think the second coming of Jesus is the end of the story. Og vi tenker at Jesu andre komme, at det da historiens avslutning. But it's really just the beginning of another story. Men det bare begynnelsen på en ny historie. And this is when there will be people just flesh and blood. Og det da at mennesker vil bestå av kjøtt og blod. They will be the survivors of the tribulation. Og de vil være de da som overvinner denne trengselstiden. And they will repopulate the earth. Og de vil da befolke jorden på nytt. Now here's the good news. For her de gode nyhetene. For those of us who believe in Jesus today. For oss som virkelig tror på Jesus i dag. We won't come back as regular people. Så vi vil ikke komme tilbake som ordinære mennesker. We will have a body like an angel. Men vi vil ha et legeme som en engel. And we won't have opportunity to sin again. Og vi vil også ha muligheten til å synde igjen. We'll be there to rule and reign with Jesus. Og vi vil være der for at vi skal kunne herske og råde sammen med Jesus. And for those people who are worthy, they will judge 10 cities. Og for de som da verdige, så they will judge. 10 cities. Ja, de vil dømme 10 byer. Or maybe 5 cities. Eller kanskje 5 byer. Or maybe 1 city. Eller kanskje 1 by. And people that just get in may be sweeping the streets, we don't know. Og ja, kanskje noen bare vil gå rundt og feie i gatene. But we'll all have a responsibility in that time. Men vi vil være alle ansvarlige på denne tiden. But the people that are there as flesh and blood. Men de menneskene som der da i kjøtt og blod. And they will have children and they will have children. De vil få barn og de vil få ja, barns barn. But they will have an opportunity to be transformed to get their new body. Men de vil få en mulighet til å bli forvandlet, til å få et nytt legeme.
It says in Isaiah 65:17. Og I Jesaja 65:17. God says, "Behold, I create new heavens and a new earth." Og der står det om at se, jeg skaper en ny himmel og en ny jord. And then in verse 20. Og I vers 20 der. He says that the young man will die at 100 years old. Der står det at den unge mannen vil dø ved en alder av 100 år. If he's a sinner. Ja, hvis han en synder. Yeah. So it looks like people will have at least 100 years to live as just a regular human. Så det ser ut som at et ordinær lengde for et menneskeliv da rundt 100 år. But then he will be able to go up to Jerusalem and be transformed. Men så vil han ha muligheten da til å gå opp til Jerusalem og bli forvandlet. The spirit and the bride, the spirit and the bride will say, "Come, whoever is thirsty, come and take of the water of life freely." Og bruden og ånden vil si, "Kom og drikk den som tørster." In Zechariah 13, verse 1, og I profeten Zakaria, kapittel 13, vers 1, it says there will be a fountain for cleansing and healing. Da vil det være en kilde der til renselse. And we also see in the book of Ezekiel that there will be the tree of life on both sides of the river. Der vil det være livets tre på begge sider av elven. And it says that the leaves of the tree will be for medicine. Og der står det at bladene fra trærne, de vil være medisin. Which is the same thing that we find in Revelation 22. Som det samme som vi også finner da I Johannes åpenbaring kapittel 22. So if somebody in that age wants to be born again, så hvis noen da på den tiden ønsker å bli født på ny, it will still be by faith. Det vil fortsatt så vil det være troen som gjelder. They have to believe that Jesus is who he is. De må tro at Jesus den han utgir seg for å være. And they have to pledge their fidelity to him. Og de må bare da stadfeste sin overgivelse til han. But it will be more than just a prayer like it is today. Men det vil bestå av noe mer enn bare en bønn som I dag, frelsesbønn som I dag. In that time, they will have to go up to Jerusalem. På den tiden så vil de måtte dra opp til Jerusalem. And then they can take of the river of life. Og så kan de drikke av livets vann. They can drink it and bathe in it. De kan drikke av den og de kan bade seg I det. And then it says, whoever has washed his garments will be able to take of the tree of life. Och då den som har rensat sina kläder, vaskat sina kläder, den vill då kunna spisa livets trä. And once they've taken of the leaves of the tree of life. Och med en gång de har spist av livets trä, och bladen där. Whose leaves are for the healing of the nations. Och där står det att bladen som är till legedom för nationerna. Then they'll have the right to go into the new Jerusalem. Så vill de då ha rättighet till att dra in I det nya Jerusalem. So that will be the way people can be transformed. Så det vill vara måten som människor kan bli förvandlade på. Ja, det är väldigt många ting som vi kunde snacka med Douglas Hemp om här. Men kanske vi bara ska spöra han nå till slut eftersom han då menar att vi lever I de sista tider. Vilket tegn ser vi egentligen idag? Som gör att vi verkligen kan tro det att Jesu genkomst är när förestående. What signs do you think we see today that indicate that the coming second coming of Jesus is near? Well, one I believe is all of the technology and research that's going on with being able to transform ourselves. Ja, jag tänker på all den här forskningen som drivs och hurdan en kan på sig utveckla människa och förvandla på människa. Det är ett av tegnene. When Jesus said that as it was in the days of Noah, so the coming of the Son of Man will be. Ja, så när Jesus snackar om att det vill vara som på Noas tid I endetiden. I understand that to be, well, a reference back to the days of Noah. Och att det är en referens då tillbaka till Noas tid. And what was happening in the days of Noah? Och det som skedde på den tiden då Noa levde. It says that the sons of God came down and they took the daughters of men. Och det står om att Guds söner kom ner och de tog då över kvinnorna
døtrene til menneskene. And just to be clear, the sons of God in Genesis 6 were fallen angels. Og bare for å klarere det at Guds sønner der i 1. Mosebok kapittel 6, det er da det snakk om falne engler. And it says that they had this hybrid race. They had the giants, the Nephilim in Hebrew. Og det var sånn da at de var altså kjemper, de var giganter. So I believe that that is a major sign, and I think we are seeing that with transhumanism. Og jeg tror at dette er noe av det som vi ser med det som vi har snakket om nå i kveld, dette med transhumanisme. We're seeing it in the movie theater. Og vi ser det da i filmindustrien. Which is the propaganda. Som på en måte da er propagandaen for dette, reklamen for dette. And we're seeing it in science laboratories. Og vi ser det også det som skjer da i laboratorier hvor vitenskapen holder på. I believe that if Jesus did not intervene, man eventually would transform himself. Og jeg tror at hvis ikke Jesus kommer igjen og står frem på arenaen, så vil menneskene kunne bli i stand til å gjøre denne forvandlingen eller utviklingen av mennesket. In fact, it says, if the Lord didn't shorten those days, no flesh would be saved. Og hvis ikke Herren da forkorter denne tiden, så er det ikke noe menneske som vil kunne bli frelst. So I think that's a really huge sign. Så jeg tror at det er en veldig svær og alvorlig sak. And there are many other signs, og er mange andre tegn også. Absolutely. Yeah. We've overcome the Babel effect. Ja, vi har overvunnet denne den babelske effekten. You know, God specifically confused the languages because of what they were doing. Ja, det står at på grunn av menneskene og hva de gjorde, så forvirra Gud menneskene ved språkene, alle disse forskjellige språkene. God said that there was nothing that man could not do. Og Gud sier at det ikke var noe som menneskene ikke kunne gjøre. So to slow us down, he messed up our languages. Så for å på si roe oss ned, så forvirrer han da menneskene med alle disse forskjellige språkene. But now with the internet and many programs, we can all communicate with each other. Men nå med internett så kan vi da kommunisere med hverandre over det hele. I can go to any website and hit translate, and there it is. Så jeg kan gå til enhver webside and find translate. It will just, if a foreign language. Ja, og jeg kan da få oversatt etter hvert språk. Ja, men well, now our time is out, Douglas. Tiden vår er ute. Så det har vært veldig interessant å snakke med Douglas Hamp, og vi har bare fått et lite innblikk i noe av den innsikten og kunnskapen som han har. Men da kan du altså skaffe deg noen av bøkene som han har, og da er det spesielt denne The Millennium Chronicles, som spesielt tar for seg dette med det tusenårsrike da, og den kan du få på Amazon.com, eller så kan han gå inn på hjemmesiden hans, your website. DouglasHamp.com. Ja, det er altså DouglasHamp.com. Og det er litt sånn trøbbel med den hjemmesiden nå, men den kommer i alle fall opp og går om et par dager. Ja, so then I will thank you so much for visiting us. Thank you. And God bless you in your further work. Og Gud velsigne deg i ditt videre arbeid. Thank you.